Fugla Ekstra presenteres av din lokale boligleverandør, Areal og Bolig. Vi realiserer din boligdrøm. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til utgave nummer 2 av Fugla Ekstra. Jeg så heldig at jeg fortsatt har med meg Ivar Hoff, og vi ekstra heldig fordi vi har med oss skal vi si det store utropstegnet da, tross alt dette tapet mot Viking, Ivar, Jonathan Braut Brunæs, som brukte nøyaktig 3-4 minutter på å score sitt første mål i Eliteserien, Ivar, det var godt gjort. Ja, det var en prestasjon, det skal du ha, og det var veldig lett å se den måten scoringen kom på, hvem han slekte på. Og det er? Ja, det er en med Braut-navnet som holder til i Tyskland. Det er fetteren din, ikke sant? Det stemmer, ja. Fortell da, bare for å ta det, Jonathan, du kommer vel inn når det står 87 minutter på klokka, og så er det 90 pluss et par, så sitter han i målet. En ordentlig spisskåring. Ja, det er en del som spurt å forklare målet og sånn, men det går jo på instinkt da. Å få den halvmeteren og bare få løsnet skudd, så det var godt at han gikk inn. For det er ikke så lett å sette den der, Ivar. Nei, og jeg har sett den flere ganger, og det du gjør der, det er en stor prestasjon. Kanskje litt synd at du akkurat skåret mot Viking, for det er vel et av favorittlagene dine? Nei, jeg uttalte vel for noen dager siden at det er ikke et lag jeg er veldig begeistret over. Selv om det avsluttet bra for så vidt mot Viking, så var jo kampen dessverre avgjort da, når Jonathan egentlig kom på banen, og det sto 0-3 til Viking. Ivar, hva skal du si om matchen? Hvis vi ser på de to kampene vi har spilt, så er det et bevis på at koronaen og Viken, fylke, har gjort at vi har kommet veldig sent i gang. Vi ligger langt etter de andre lagene som har fått lov til å forberede seg over lengre perioder enn det LSK har gjort. Det som skuffer meg er mangelfulle defensive organiseringen. Hva er defensiv organisering? Det er hva gjør vi når det andre laget har ballen. Jeg gikk inn i notatbøkene mine fra da Huli var her for å se litt hvor mye tid brukte egentlig Josef Huli på det. Over 70% brukte han i treningstiden på det å organisere oss defensivt. Men så må du også ha spisskompetanse i hvert ledd. Jeg synes for min del så hadde jeg, uten å blande meg i laguttaket, men jeg er veldig overrasket over mine øyne, Lillestrøms beste spiller i fjor, keeperen Mats Kristiansen, at han ikke står nå. Det var en som sa det at han mangler erfaring i øverste serien, men skulle du satsa på folk med erfaring så hadde jo ingen landet på månen. Ellers så trenger vi luftstyrke i midtforsvaret. Så ser jeg ikke bort fra også at vi trenger ungdommer som kommer inn og gjør det som ble gjort av Brauten nå. Imponerte meg veldig. Hvordan var det å se kampen fra sidelinja, tribunen eller fra benken? Eller du satt jo faktisk på tribunen da, for det er vel der du sitter under kampen. Ja, den første omgang var jo rett og slett ikke bra nok. Vi ble jo veldig, veldig låge. Og de får jo et trykk på oss, kommer rundt oss for corner, dødball og kast, og to av kastene resulterer jo i scoring, så det var tungt. Du har jo hatt en litt tung periode selv da, fordi du så jo veldig god ut i den første internkampen i vinter, og så skåret vel to mål da, og så fikk du en skade som holdt deg ute lenge. Føler du at du er tilbake der du var før skadeavbrekket nå, eller mangler du fortsatt litt rann? Altså touchen og dette her føler jeg sitter ganske bra, men det er klart når du har gått nesten 4 måneder uten å springe noe særlig, så er det nok kanskje et lite stykke fra den fysiske toppformen, men ellers så føles det bra. Det som er interessant, Ivar, du var inne om at den debuterte jo for Bryne allerede som 15-åring, men så måtte den litt via omveier for å havne i Eliteserien. Ja, men det var en naturlig utviklingsvei for deg, fordi at dine overordnede innenfor fotballen mente kanskje at du skulle spille på andre plasser enn det du egentlig hadde lyst på og ambisjon om selv. Du kan jo prate litt om det. Ja, den tiden jeg var i Bryne så føltes det rett å gå på utlandet sola og få den erfaringen der. Og da fikk jeg i tillegg spille i en litt annerledes posisjon, litt høyere i banen enn det jeg hadde gjort i Bryne. Og det var jo litt samme greie i Flora. Jeg spilte både litt tida, men også spiss. Hvordan dukket Lillestrøm LSK opp for deg? Nei, de tok vel kontakt med både agenten min, Alfie og Flore, og sa at de hadde fulgt meg litt og var interessert. Når du sier Alfie, så er det Alfie Inge Haaland? Ja. Så det var en kjekke beskjed å få. Ja.
Og så synes jeg, og jeg, vi som har sett en del treninger og sånn, han gjorde det veldig fort med merke om at du kom til masse sjanser, og så brant du en del sjanser i starten, både på treninger og i noen treningskamper. Men så ser det ut som du har tatt veldig store steg i løpet av kort tid selv etter å ha kommet inn da, i en helt profesjonell fotballklubb, for å si det sånn. Fortell litt om hvordan du har opplevd den utviklingen der selv. Ja, det er klart ting blir jo litt lettere når du kommer her kontra Florø, for ting er jo mer lagt til rette, et større apparat rundt, bedre fasiliteter og alt dette her. Så det er klart alt ligger til rette for å jobbe på og ta nye steg. Den største målskåreren i Norge gjennom tidene, Odd Iversen, han sa at hvis du ikke tør å brenne sjanser, så får du aldri bli toppskårer. Ja, det er sant. Det er sant, ja. Du må aldri stoppe å skyte. Og det er vel nettopp det, venstrefoten din er vel en av dine største forser også, eller hva vurderer du selv? Jo, jeg snakket litt med far min om dette før sesongen, så liksom, hva var styrkene mine da? Han mente jo selv at da, kanskje venstrefoten min var en av styrkene mine, så den må jo fortsette å dyrke og gjøre enda giftigere. Det er heldigvis kort vei til nye muligheter i fotballen når vi endelig har kommet i gang etter en lang pandemi allerede i morgen. Torsdag er Odd motstander her på Åråsen, da er det til og med meldt litt bedre vær enn det det er her. Og bare for å ta det også da, Ivar, vi har jo egentlig vanligvis et sånn sponsorplakat bak her, men det blåser litt mye i dag, så vi valgte å ikke ta den med her denne gangen, og det er kanskje like greit. Ja, det er mulig det. Jeg vet ikke hva du vil inn på nå. Oi! Skal vi se der, ja? Akkurat. Ivar var litt uheldig og fikk den blåsen over seg, men det gikk bra både med Ivar og vår sponsor Areal og Bolig sin plakat, så fra med neste gang så er nok dem også tilbake igjen. Men vi skal snakke litt om Odd, Ivar. Vi kan jo være litt innom statistikken, som ikke er noen sånn kjempegode nyheter hvis man skal bry seg om sånt. Nei, de fem siste gangene vi har møtt Odd, så har Odd reist til Skien med poeng i kofferten. Vi har ikke slått i siden 2014, så vi har slitt med Odd her på Åråsen. Samtidig så har vi vunnet noen ganger i Skien ja. I denne perioden her, så det er jo sånn sett en ganske åpen affære, skulle man tro da. Ja da, og jeg så Odd nå i siste seriekampen på deres hjemmebane, de imponerte ikke. Så jeg tror vi både bør og har en gedigen mulighet til å få med oss 3 poeng i den matchen, tror jeg. Hvordan ser du på Odd som motstander, Jonathan? Det ble jo en tøffe kamp uansett. Alle kamper i Eliteserien er tøffe, og Petter var litt inne på det på spillermøte i dag, at det er et lag som nok er på nivå med Viking, og Godså er litt i samme duren der, så det blir tøft. Hvordan er det når man får en litt skjev start som man har fått nå rent poengmessig, selv om det har vært positive ting andre omganger mot Viking, var jo ganske brukbar. Blir man liksom hengende med geipen, eller innser man at dette her er en maraton som, altså mulighetene er der en masse, for å si det sånn? Nei, Det første Geir Bakke sa etter kampen var vel at nå skal vi opp og frem. Vi skal være positive og jobbe på og på ingen måte grave oss ned. Så dette er ikke avgjort, for å si det sånn. Hvordan ser du for deg utviklingen til en sånn spiller som allerede har tatt store steg og sikkert kommer til å få smake mer og mer på det utover i sesongen, Ivar? Han møter en tøff framtid, for skårer nå innen relativt kort tid igjen, så vil det komme svære overskrifter om hvem man blir sammenlignet med. Så det vil være et positivt press som du vil bli møtt med, og du ser ikke bort fra at du klarer å takle veldig, veldig greit, og du har folk i din familie som har vært ute en vinter da før, og agenten din er vel en av de tøffeste forsvarsspillere vi har hatt i Norge, og du kan jo bare snakke med noen bort i England etter at han hadde furore der. Jeg er veldig glad i Alf Inge, fin kar. Så de vet å gi deg de riktige rådene, men det er kun én du kan stole på, det er deg selv. Og venstrebeinet ditt. Og jeg er venstrebein selv. Dette åpnet jeg låste dører med. Og når jeg hørte det din far sa, at ta og dyrk det beste du har. Mm. Altså de som har et dårlig høyrebein, kaster bort timesvis på å prøve å gjøre det. For aldri fått et dårlig høyrebein til å bli bra. Men lag det beste venstrebeinet, siden Maradona og Puskas. Det blir fullt hus her på Åråsen i morgen. Du, det må vi også innom, Ivar. Godt du sier det, fordi vi får da bare lov til å ha 20 tilskuere på kampen mot Odd, og hva synes du om det? Nei, altså, synes om det? Det er ikke noe synes om det i hele tatt. Det er helt idiotisk. Altså, her åpner man ølkraner, spritkraner, og folk, det var ikke en som hadde sagt til deg at det er lov til å ha flere folk på bussen enn på Åråsen? Jo. Det er helt lattelig. Altså, her har vi en bane til plass til 8-10.000 stykker. Vi kunne fint tatt 2-3.000 inne, og holdt oss innenfor smittevernsreglene.
Det er helt latterlig. Og andre områder i Norge, vi skal spille i Kristiansund til søndagen, og de kan ha 600 mennesker. Bare tull. Ja, det ikke så mye hjelp å få 20 fans på tribunen, sånn sett, Jonathan, så den publikumstøtten må dere vente litt med inntil videre. Det litt synd når du løper ut på en sånn arena som dette, selvfølgelig ikke kunne ha mer folk i ryggen. Ja, når jeg var ute på Åsenmatte noen ganger, og det skulle ønske at det hadde vært fans til stede nå, men... Det kommer, Jonathan. Det kommer. For å ta det også, du har jo da spilt i Bryne som en av de få gressbanene faktisk i toppfotballen utover Åråsen nå. Det å spille på naturgress for din del, hva betyr det kontra kunstgress? Jeg har jo bare vært i klubber som har hatt naturgress, både Bryne, Sola, Flore og Lillestrømmer. Så jeg trives best på gress selvfølgelig. Det nydelig. Vi takker Jonathan for praten. Og så skal vi få besøk av Kanarifansens leder, Tony Johansen. Tony Johansen, han har vært på mange kamper på Åråsen i mange år, men det siste året som Kanarifansens leder, så har selv du måttet stort sett ta kampene på TV på grunn av pandemien, Tony. Hvordan har det vært? Det har vært utrolig kjedelig. Vi bruker jo kampen og det å være her til å få ut litt som bygger seg opp gjennom uka, og oppleve hele følelsesregistret. Og nå må du sitte og gjøre det foran TV-en, og det blir ikke det samme. Så nei, det er utrolig kjedelig, rett og slett. Ja, hvor mange kamper har du fått med deg her på Åråsen da, eller i løpet av fjoråret da, som var en pandemi? Jeg var på én kamp i fjor. Det var mot Strømmen når vi samlet en gjeng her. Bortsett fra det så jeg ingen kamper på stadion i fjor. Ivar var innom det. 20 tilskuere, helt idiotisk, mener han. Hva tenker du? Nei, altså, hvis du skal bare ha 20 stykker, da kan du like gjerne si null. For det, du får nesten ikke gjort det rettferdig en gang, og skal du bygge opp 20 stykker til hver kamp, hvor mange kamper må du ha da, for å fylle opp med sesongkortene her? Det er bare idiotisk. Det er det. Og jeg så jo at på Jessheim nå, eller i Ullensaker, så kan de ha 600. Og vi har et mye større stadion. Ja, så det er, nei, akkurat det er bare tull. Men det er vel nærliggende å tro da, at når vi kommer ut i midten av juni og neste hjemmekampen her, at det kanskje har åpnet litt flere for... Det finnes vel grenser for hvor langt idiotiet kan dras. Ok, Tony, hvordan planlegger dere en sesong når du på en måte ikke vet når du får vært til stede og det ene med det andre? Altså, for fjoråret så hadde vi jo planen klar på hvordan vi skulle gjøre det. Og det var ingen av oss som visste at det her kom til å vare så lenge. Så vi hadde jo et lite håp om at vi skulle få mulighet til å oppleve trøkket etter hvert, da, utover sommeren og høsten. I år så har vi ikke planlagt så mye, fordi vi tror rett og slett ikke at vi er der at stadionene åpner i løpet av året. Men hvis det kommer, så er ikke vi noe dårligere enn at vi kaster oss rundt med en gang og inviterer til fest så fort det er mulig. Og vi har jo hatt litt prat internt med dere også om hvordan vi skal kunne løse en for eksempel sofakampaksjon, og om det er muligheter å samles til høsten. Så vi har noen planer liggende, men enn så lenge så er vi litt sånn, vi venter på mer info før vi kan gjøre noe mer. Ivar, vi har jo blant annet Vålerenga her, første helgen i november. Da kan det vel tenkes at til og med sånne som meg og Tony er vaksinert, og da blir det vel nærliggende kanskje å tro at det kommer noen tilskuere. Altså, det vil jo være rart når hele den voksne befolkning over 18 år skal jo i løpet av juli i hvert fall være vaksinert og få koronapass og kan bevege deg fritt mer eller mindre over hele EU og Schengen-området. At ikke da idretten får lov til å fylle tribunen igjen, det vil være veldig, veldig rart. Men det skjer så mye i denne pandemitiden at man blir ikke overrasket i det hele tatt, man blir bare skuffet. Hva tror du det gjør med frafallet både av aktive idrettsutøvere og av aktive fotballsupportere? Klarer man å holde folk engasjert, eller tror du det blir et stort frafall her? Jeg tror ikke det blir så stort frafall i de to øverste divisjonene, men utover i fotball-Norge, i de lavere divisjoner og også i yngres avdelinger, så er det klart at man finner seg andre arenaer å drive en idrett på. Og jeg liker ikke dette i det hele tatt. Du kan si Golfforbundet har jo eksplodert. Ta Losby Golfklubb, som jeg kjenner litt til. Tar ikke inn flere medlemmer, for det er sprengt. Altså, alle vil nå finne et eller annet for å drive. Det går da utover, kall det den organiserte lagidretten som var før. Jeg kan ikke skjønne hvorfor kan ikke unga få lov til å drive idrett når man følger regler, spilleregler.
Altså landslaget spiller så det suser, og Eliteserien spiller Obos-ligan. Så det ikke... Når Kristiansund banker Vålinga i Oslo, så det ikke noe særlig kvalitet over Eliteserien heller. Da bør man ikke ta det som et kriterie. Nei, og det å få hele bredden i gang er jo noe alle vi som glad i fotball også virkelig etterlyser, Tony. Ja, absolutt. Altså, det her vil jo mest sannsynlig gi litt resultater på sikt, at man ikke at man mister over et år med konkurranse for de som under 20. Det snart to år? Ja, med to sesonger? Ja, det vil jo bli det. Ja, ja. Og som du sier, frafallet ingenting, altså, det ingen tvil om at det vil være stort. Man vil finne andre interesser. Jeg sikker på at mange av guttene for eksempel går mer over til e-sport og den delen der, fordi man ikke kan trene sammen med klassekameratene sine. Så det vil være problematisk. Fra supporterståsted, hvordan klarer du å holde alle de engasjerte Kanariefansen medlemmene interessert? Det går kanskje av seg selv, eller frykter du også at det blir et frafall der? Vi frykta det foran denne sesongen. Men vi har nesten likt medlemsantall som vi avsluttet med i fjor, allerede nå. Så det et veldig godt tegn. Vi ser også økt interesse på våre nettsider, og spesielt diskusjonsgruppa har jo opplevd økt medlemskap. Så hvis det nå begynner å komme tilbake igjen, så tror jeg ikke frafallet blir så stort. Det mulig at enkelte blir lei av å se på TV tvert, at de ikke gidder å prioritere det. Men så fort det vil åpne på stadion igjen, så vil jeg tro at hele fotball-Norge vil oppleve en ganske stor eksplosjon. Og da det opp til klubbene å kunne være såpass på at man engasjerer utover de 2-3 første hjemmekampene. Så der vil det ligge en stor jobb. Ja, for det jo nærliggende å tro at første gang du kan samle masse folk her, så vil det være en helt euforisk stemning antagelig, og da det på en måte viktig å dra med seg den videre da. Ja, det vil det være. Jeg har jo hele tiden sagt at uansett hvem vi møter i første kamp uten noen form for restriksjoner her, så vil det oppleves som en derbykamp. Ja. At det vil være fulle tribuner, masse folk i gatene før kamp og... Livet har kommet tilbake. Ja, og ja. Det tror jeg vil bli en sånn stor eufori for veldig mange, som mange trenger. Og det jo det at, en ting jo det å ikke få være her, men det veldig mange som har gått av å ha den tilhørigheten og kunne samles, som heller ikke får lov til å gjøre det nå. Ja. Så vi har en viktigere rolle enn det kanskje enkelte tror. Mm. Hvis du skal gå innom litt også da forventningene knyttet opp mot årets sesong, vi snakket litt om det før sendingen her, sånn de som begynner å konkludere etter to kamper i en sesong, de må finne seg en ny hobby, for det går ikke. Husker Tromsø i 2001, slakta alle etter å ha vunnet de to åpningskampene, raljerte med tipsa, rykka rett ned. Så Tony, hvis du skal se det store bildet, hvilke forventninger har du? Jeg håper jo på at en rolig sesong uten noen nerver for å, ja, ikke sant, når det nærmer seg slutten. Så jeg håper jo altså, ja, mellom 10. og 7. og 8. eller 6. plass ville jo vært veldig deilig å slippe alt det neglebiting og sove dårlig og alt, så får vi bare se. Det klart, de to kampene som har vært nå har jo ikke stått i forventning samsett, men det som Ivar sa, at vi mistet jo en 4-5 uker i oppkjøringen, hvor mange av de andre lagene har hatt mulighet til å fokusere på seg selv. Så vi får bare håpe at man på en måte finner nøkkelen fort. Og så handler det jo litt om å få den første seieren. Jeg har kjempetru, ja, som jeg har sagt her, på at vi slår Odd her nå. Og da er vi jo forbi Odd på tabellen, da, for de som begynner å se på tabellen allerede nå, liksom, etter tre runder. Så. Du synes det tidlig? Jeg synes det litt tidlig å begynne å I 76 hadde vi Hamkam, da startet serien siste helgen i april, så hadde vi Hamkam ute i mai en gang, jeg tror det var runde 3 eller noe sånt, så vant vi 1-0 der, tror jeg Erik Karlsson som skåret. Da gikk jeg ut i VG og sa at nå har serien kjørt seg, de andre kan slåss om sølvmedalje. Men fikk kjeft på trening av spillere på tirsdagen, da, for synes det var litt veldig tidlig. Ja, du synes det var litt, ja, litt tidlig. Ja. Det ble gul. Ja, det ble gul. Det gjorde det. Nei, for det jo det, altså, hvis du vinner nå, så disse uavgjortkampene er ikke så mye verdt. Odd har spilt to uavgjort da, og da vi forbi Odd med en seier kontra uavgjort, to uavgjorte. Men det viktig å få vekk den smultringen etter klubbenavnet på tabellen. Ja. Altså, det mye lettere blir ikke lagt som merke til om du taper to eller tre etter hverandre midt i serien. Men gjør det i starten, så får du fokus på deg hele tiden. Så vi bør være litt bedre enn Kåre Ingebrigtsen og Brann, altså. Så er det viktig også å nevne da, at Forsa Fulashoppen
Den kommet med mye bra supportereffekter. Fortell litt om hele butikken, for å si det sånn. Ja, nei, vi hadde jo lyst på en ny, skal jeg si, en ny virksomhet i supportersalg. For vi har ikke syntes det har vært godt nok hittil, ikke sant? Det har ikke vært så mye fokus på akkurat det. Så vi tok kontakt i fjor med sportsklubben og meldte interesse rundt det og har hatt en del møter rundt det og landet til slutt en avtale på at vi kunne ta over drifta og produksjon av supporterutstyr. Og så har ting skjedd litt, kom litt mer restriksjoner så vi måtte dempe forventningene litt grann. Vi fikk det nå endelig opp nå før seriestart. Og har nå fire nye produkter som vi har fått inn nå, som ikke har vært der før. Det vil komme mer etter hvert. Og så ser vi på lokasjon for en fysisk butikk. Ja, og hva er drømmen og håpet der? Nei, vi har vel egentlig sagt at det skal vi vente litt med, men det er mye som ser ut til at i løpet av noen måneder så blir det åpnet. I Lillestrøm sentrum? Ja. Og det å ha Lillestrøm sportsklubb synlig i det stadig økende bybildet, Ivar, ja. Det må da være viktig. Dere var jo i underetasjen på City. Ja, det var vi. Vi hadde mulighet til å være der videre også, men det store, altså, det som gjør det ikke bra å ligge der, er at det ikke er åpent på kampdager, på søndager, når det etter hvert blir søndagskamper igjen fremover, og vi vil ha butikken oppe på selve kampdagen. Og jeg synes det er bare herlig hvis vi får markedsført og vist fra logoen og LSK og supporterutstyret vårt midt i sentrum, ja. Døgnet rundt. Mm. Og det vil også bli et lite samlingslokale. Hvor man kan komme og ta en kaffekopp, så da kan du begynne med nytt sted på morgenen, vet du. Ja, det får bli the famous last words herfra med nytt kaffested for Ivar og kompisene hans som oppe før Hanen Gale. De oppe så tidlig. Når dere møtes om morgenen? Ja, vi barberer oss fra en gang når du står opp. Nettopp. Akkurat sånn er det. Vi gleder oss til Odd kom på besøk her i morgen, torsdag klokka 18.00. Jeg og Trua, kom igjen Fula. Ta og bank de telemarkingene, gul og blå og alt. Ha det!